Da kan dere åpne øynene, så setter dere opp. Ulla. Ja? Hva så du for deg? Jeg så for meg selv å være tilbake i arbeid. Med arbeidslyst og energi. Kjempefint. Wenche? Wenche, er du med oss? Wenche? Hei. Velkommen tilbake. Sov du? Nei, det ble ikke, altså. Det ble ikke. Du snorka litt? Nei, det tror jeg ikke at... Jeg lå og tenkte at det hender at jeg lager sånne lyder, litt sånn filosofiske grunnlyder. Ja, hva tenkte du på da? Hvis jeg skal være helt ærlig, så jeg sovna jeg altså, under den der visualiseringen. Så da, og da jeg våkna da, så var jeg helt blakk, altså det helt hjertet, jeg skjønte ikke noe, altså. Men med kniven på strupen, så måtte jeg jo komme opp med noe, så da bare sa jeg det første som fant meg. Jeg har jo alltid hatt en drøm om å bestige Kilimanjaro. Det var det jeg tenkte på. Det er kanskje veldig overraskende for mange, altså, men det er fakta det, altså. Det er som en drøm for meg, den tanken på det fjellet som ligger nede i Afrika. Ja, og det ligger nede i Afrika der og venter på ei vever stillfaren dame. Veldig fint. Jeg liker veldig godt den siden av deg selv som du tør å vise her, Wenche. Kjempefint. Tusen takk. Nei, dette var jo litt av en opptur. Det var jo regnspikk og ljug, selvfølgelig. Altså, Kilimanjaro. Jeg ville jo heller daua, altså. Jeg er innekropp, jeg. Men det funket. Alle er fornøyd. Francesca er fornøyd. Og, ja. Det viser jo bare en ting, det, at det kan komme mye godt ut av en liten høneblund imellom, altså. Jeg håper ikke du tror at jeg har stjålet det her fra deg, Wenche, men... Men jeg har faktisk også en fjern drøm om å nå toppen av Kilimanjaro. Jeg har bare aldri tort å si det høyt før, men sånn sett så er du et forbilde for meg. Tusen takk for en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen til fjelltur. Fjelltur i morgen? Ja. I morgen? Ja. Og jeg tror det er bare snakk om tid. For du sprinter opp Kilimanjaro. Den har vært en min av blitt av.